De rike i Los Angeles bor enten i Beverly Hills, Malibu, eller de har sin egen ranch litt lenger inne i landet. Vi er på vei til datteren av Anfinn Skeisvoll, Karmøybu, som reiste til Amerika i 1956. På ranchen treffer vi både Tina, datteren, og Anfinn. She's a good girl. We're thinking about breeding her soon. Oh yeah? Yeah, because I had my two kids, so I haven't been riding much. They caught my hest. Making babies. Did that feed caught my hest for quite a walk? Yeah. I 1956 så flyttet jeg til Amerika, og jeg hadde hørt om at jeg bodde jo på Karmøy, Avaldsnes Karmøy, vet du. Og der var det jo mye dårlig vær, vet du. Enskilde regnbyer på kysten, right? Det var alt vi hørte, vet du. Så jeg pikket ut Santa Monica, for jeg hørte at der var det fint vær og store, deilige sand. Strand, vet du. Så jeg flyttet dertil, og det er 42 år siden, og jeg har aldri hatt det så godt i mitt liv. Og det samme med min kone og to barn, Tina og Erik. De selvfølgelig sier tusen takk, far, for at du flyttet til California. Enkelte drar kanskje kjensel på konen han fant der borte, Bente. De som har sett Far til fire-filmerne kjenner kanskje igjen barnepiken. Bente og Anfinn fikk to barn. Begge har arbeidet som modell her borte, og Tina, hun har arbeidet for de fleste store, inkludert Vogue. Yes, I traveled all over the world. I started when I was 16, graduated high school. And two days after my graduation, I went over to Paris and lived over there for a few years. And then I went to Italy, and I just went to Australia and Japan and all over. For like 13 years I worked as a model, single, loving life, going to parties and having a good time. Yeah. And then that was the end of that. Pengene hun tjente på modellkarrieren har hun blant annet brukt på ranchen. Etter å etablere seg med familie har hun nå startet opp eget fotostudio, der hun har spesialisert seg på å ta bilder av barn. And all of my hats for the girls. Yes. And little dresses, old-fashioned dresses. You know. Take some out, sweetheart. Okay. Little old-fashioned dresses. Yeah, now I'm a photographer. I got married and had kids, and I thought, you know, I don't like just sitting here. After I traveled and did so much, I want to do something. And I took pictures of my girlfriend's little girls. And after that, some of her friends saw the pictures, and it was just a referral business after that. And now I'm working every day, and it's just about an hour, 2 hours. They come to me, and they shoot here at my home. And I dress them up and get paid, and it's a great, great little thing I have. Og i dag er dette god butikk for Tina. Tinas mann er kalifornisk mester i rodeo-rytting. Yes, I'm married to a cowboy. Skuffende nok ble det ikke noe oppvisning på oss. Cowboyen var ute på prærien. Men ranchen deres, den fikk vi oppleve, og den var nesten som hentet ut av en cowboyfilm. I love to decorate. I decorate. I'm crazy. I change my furniture all the time in my home. I like change. I don't change my husband's. I change my furniture. Hun har i likhet med sin far gjort det bra her borte. Anfinn har slått seg opp på postordresalg, og i dag er han nærmest pensjonist og lever gode dager. Jeg har det alt for godt, vet du. Nei, jeg har vært heldig jo, vet du. Du må jo være heldig på samme tid, vet du. Men jeg har det fantastiske som har, alt har klappet sammen, vet du. Så nå nyter jeg livet til det fulleste. Nå spiller jeg golf to ganger om uken, og vi reiser til Las Vegas og hugger oss der for noen dager om gangen, vet du. Og det hele er ferie, vet du. Ja. Mens Anfinn har vært hjemme i Norge flere ganger, har Tina kun vært i Norge en gang. Men som amerikanere flest, er hun opptatt av sine røtter. Oh, I love it.